Hej hej alle sammen. Velkommen til Hans Mens Hage. Jeg så dette Gettys for kun 2 dager siden, og i dag fik jeg en overraskelse. Jeg åpnet lokket og så at de første spirene kom i natt. Jeg fikk sjokk. Vil du vite hvordan frøene spirer så raskt? Jeg kan gjerne vise deg denne enkle metoden. Alle dårlige stoffer i jorden dør ved høy temperatur. I tillegg holder jorden seg varm lengre, som til slutt aktiverer spireevner på frø. Jeg bruker frø fra mine blomster i fjor. Legg lokk ikke helt, slik at luften kan sirkulere og fuktighet komme ut. Jeg lot disse begrene stå i vinduet på badet, fordi ikke alle frøene hadde spiret ennå. De ble grønne etter 3 timer under sol. Etter 3 uker kan du plante små planter om og begynne å gjødsle dem. Du vet jeg ikke liker tagetes før at jeg fikk hagen her i Norge. Jeg hatet lukten, men nå endret jeg min mening. Det er mange grunner for det. Tagetes er en vakker blomst, ikke sant? Det er vanskelig å velge noe av hundrevis forskjellige sorter. Denne planten hjelper oss i kampen mot trips og bladlus. I tillegg er bier veldig glad i disse blomstene. Det er lurt å plante tagetes med alle grønnsaker, mellom roser, under frukttrær og ved bærbusker. Tagetes må dere alle ha. Takk for at du ser på min video. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner. Abonner gjerne for å få alle nyhetene først. Bli med oss på Facebook. Lykke til, og vi ses. Ha det bra!